Dette forsøket blir kalt for telyset i glasset. Så vi skal starte med å fylle vann i den bollen som vi ser der. Vi starter med å ha vannet her. Så tar vi konditorfarge i vannet for å gjøre ting mer synlige. Den her er nesten tom, så da kan man gjøre sånn, så vil man få ut den siste konditorfargen som er igjen oppi her. Det er jo stiligere, desto bedre farge du har. Den her Dr. Oetker-fargen, den det tar lang tid før du løser opp de klumpene som er oppi der, så det beste er jo å ha helt ny konditorfarge, og den beste er jo Gimsøy sin konditorfarge, så du kan røre litt med en blyant oppi her. Prøv å få det løst ordentlig opp. Jeg tar en blyant og så gjør det litt rundt. Men akkurat for nå så tror jeg det her er greit. Ja, og så ser du vi har en kokenetting der. Så vi skal ikke bare bruke telyset. Vi skal ta fyrstikkene og tenne telyset. Sånn. Hold den litt på skrå, så det er lettere å tenne. Det tar det litt av stund før den her kommer seg ned til stoffet, og da vil den brenne ganske bra. Vi skal ha to fyrstikker til, og den ene skal vi tenne på sånn. Sånn, så knekker den i to. Sånn at du får to biter sånn. Og den skal vi også knekke i to, men behold den der. Sånn. Og så må man være rask nå. Vent til lyset blir ganske bra der, og så ta det her vekk. Og så blåser du ut lyset, og så setter du de her rundt, ganske nært inntil veiken og tellyset. Vi setter dem ned her. Vi setter der. Da er denne talgen myk, så det går an å sette den ned der. Ser du at vi har en fyrstikk som sånn blir det. At du har veiken i midten, og så har du en fyrstikk som er klar til å bli tent. Så må vi jobbe ganske raskt, fordi den veien der, den vil brenne ganske fort opp, så vi kan ta og sette det her opp i vannet her, forsiktig, sånn at den flyter omtrent i midten der. Den vil vanligvis bevege seg litt, så da kan man dytte litt med blyanten for å... Når man jobber sammen, så er det lettere å få den til å ligge i ro på midten her. Sånn. Men så tar vi og tenner på her. Da er det bare å tenne på den fyrstikken som du ser der. Sånn. Nå prøver vi å få flammen over til de andre også. Skal vi se. Og da brenner det veldig godt her, og så tar du glasset ganske fort ned. Og holder det der. Da ser du at vannet stiger ganske høyt opp i glasset. Spørsmålet er, hvorfor stiger vannet så høyt som det gjør her? Nå skal jeg slippe det her ut, og da er det lurt å
Du kan se hvor høyt det er, hvis jeg klarer å holde den helt. Så er det at den kommer helt opp til den kanten på glasset her. Så spørsmålet, så er det kommet røyk ut her. Fra den brenningen, nå var det jo egentlig bare to fyrstykker som brant. Hvis du får flere til å brenne, så kanskje det går enda. Men spørsmålet er, hvorfor kom vannet så glatt, langt opp i glasset? Så det var det forsøket der.